Dette er soldater i nord. I begynnelsen av 50-årene vedtok Stortinget at hærens største og viktigste beredskapsavdeling skulle bygges opp i Troms, som et vesentlig ledd i forsvaret av landet. Dette er brigaden i Nord-Norge. Det at brigaden ligger i Nord-Norge er ikke helt problemfritt for den enkelte, siden nå bare ca. en tiendedel av landets befolkning bor nord for Saltfjellet, må nødvendigvis storparten av soldatene som tjenestegjør ved brigaden ha sin hjemstand i en helt annen landsdel, langt unna, med alt det betyr for den enkelte. Våre stående styrker er få og små i forhold til oppgavene. Vi har derfor tatt oss mål å gjøre nordnorsk klima og nordnorsk natur til en venn og alliert, noe som vi kan dra fordel av om det skulle røyne på. Dette er en ganske stor målsetning, og det betyr at det er hardt kjør for brigadens avdeling. Det krever mye både av viljestyrke og utholdenhet hos den enkelte, og særlig gjelder dette naturligvis vinterstid. Tjenesten gir utfordring. Det gjør naturen og klima også. Men treningen til å mestre utfordringene begynte allerede da sivilisten kom til rekruttskolen og ble soldat. Som sjef for infanteriets øvingsavdeling nummer 1, så vil jeg ønske dere velkommen hit til Sessvollmoen, øvingsavdelingen, og til førstegangstjenesten. Vi skal i dag i første omgang foreta et opprop for å fordele dere til kompaniene vi har her på øvingsavdelingen. John Ola Jonsson. Aril Jovisko. Skifter om H. T. O. F. Det er pluss opp til mange, så vi... O. P. M. O. P. Tatt hår litt, så skal du bli frimilt her, du. Det er ikke alten på det. Det var godt der, nå. Jaha, nå skal jeg tåle en granat igjen. Ja, sånn. Nå bruker du hår min, eller? Ja, du bør å puse sitt ut der, ja. Anders! Samling her. Nå starte opp med ekstasi, sluttet orden. Skal først lære oss til lov. Stiller opp fire og fire ved siden av hverandre. Du der, du der, du der, og du der. Vi prøver igjen. Innta grunnstilling. Venstre ben fram. Nå. Høyre. Nå. Først en halv vending til høyre. Går ned på venstre side. Plasserer venstre albue i forlengelsen av kroppen. Åpner opp venstre hånd. Plassere kolben godt inn i skuldergruppa. Magasinet skal peke rett ned. Hvis du ikke gjør det, så vil du få et skudd i siden. Klar. Skytt magasin. Da går vi over til åling. Da skal du få da våpenet liggende oppå høyre underarm. Og magasinet peker utover, ja. Slik opp.
og vi trekker da venstre hånd godt opp under for å hjelpe til oppspranget. Oppsprang! Soldattrening er ikke bare våpenbruk. Like viktig er den fysiske treningen. Og målinger av kondisjonen viser at den fysiske styrken stadig øker i rekruttskoletiden. Med 3 patroner, fyll magasin. Rådighet, 30 sekunder. Jeg roper stans over de siste 2 sekunder. Spørsmål? Spill! Det var flott skyting. Jeg bestått. Andersen. Gi en målangivelse på stridsvogn. Rekruttskoletreningen er lagt opp etter et bestemt progresjonsmønster. Det er et omfattende program rekruttene kjøres gjennom på 3 måneder. De begynner med den individuelle treningen. De skal kunne beherske sitt våpen, terrenget, kunne gi klare, konsise meldinger. Men moderne forsvar bygges ikke på enkeltmannsoperasjoner. Moderne forsvar er samarbeid i lag, i tropp, i kompani og større forband. Dette må også læres, fordi man må lære å stole på hverandre. De begynte treningen i teamarbeid 2 og 2, og gikk videre til lag og tropp. Og så skal opplæringen settes på prøve. Den beste prøven er så realistiske øvelser som mulig. Ute i terrenget blir rekruttskolen satt på prøve. I slike grupper som de skal opptre i under neste fase av førstegangstjenesten, nemlig ved stående avdeling. Dette er bokstavlig talt den siste ildprøven. Rekruttene er ikke lenger sivilister i uniform, de er blitt soldater. Prøven er bestått. Siste oppstilling på rekruttskolen. Neste stasjon blir i Troms. Disse soldatene kommer fra infanteriets øvingsavdeling. Andre er lært opp ved andre rekruttskoler. Kavaleri, artilleri, samband eller sanitet. Avdeling fremad! Mars! Gleder du deg til å komme opp, eller gruer du? Nei, det er ganske spennende å komme på og se hvordan det er. Det er jo en fin del av laget. Ja, det er det. Har du noen gang tenkt på hva slags tjeneste du skal gjøre, da? At nå kommer virkelig en stående i hver avdeling? Nei, det gjør den ikke. Så du er langt hjemmefra? Ja, det blir det. Mm. Blir en forandring, ja, det. Hva slags tjeneste regner du med å få der? Ja, jeg vet ikke. Det blir vel å være ute og krige hele tiden, tenker jeg. Ja. Regner du med at det blir hardt? Ja, det blir det sikkert. Ja. Nå må vi bli slappere enn det vi hadde på rekruttskolen. Nå gleder du deg til å komme nordover? Gleder meg. Jeg vet ikke om jeg akkurat kan si gleder meg, men... Jeg har vært i sivil, så kanskje det hadde gått, men... Hvorfor ikke nå? Det er tvang, vet du. Mm? Det er tvang, vet du. Det er ikke så moro. Nei, det er sånn. Det er du å få en hard tjeneste.
Ja, hard og hard. Det blir vel ikke akkurat noe landmannsliv, tror jeg. Nei. Vi kunne tenkt deg å ha vært andre steder i stedet for å begynne med nordover. Ja, for så vidt, men jeg har fått visst at vi skulle nordover helt fra begynnelsen, da... Sånn at... Ja. Ja, innskatt på det, ja. Ja, men det kan bli litt av en litt av et år å være der oppe. Det kan det bli. Du har vist lenge at du skulle oppover. Ja. Er du gruet da? Nei, både og. Jeg helst slipper da, vet du. Hvorfor det? Jeg er litt for langt hjemme, vet du. Du synes det? Ja. Ja, men likevel det kan jo bli... Det kan bli opplevelse, kanskje. Ja. Har du vært nordover før? Ja. Har du særlig kjennskap til landstiden? Nei. Du er en av de som er gift og skal dra langt fra kone og barn. Ja. Hvordan føles det? Ja... Ikke hva som føles, det er ikke helt riktig, vet du. Det er noe gærent der. Du synes det? Ja, synes det. Å komme så langt unna? Ja. Vil du heller tjenestort her sør på? Ja. Jeg søkte, men det gjorde ingen virkning. Det var ikke spesiell føling av den opp, at det er en oppgave du skal opp til. Jo, på en måte så, men. Kjenner du noe til Nord-Norge fra før? Nei, det er lite. Så det blir helt ny erfaring? Ja. Ser du frem til det? Nei, jeg vet ikke. Mine herresoldater, vi nærmer oss nu Bardufoss og ber dem være så vennlig å spenne fast sikkerhetsbeltene. Takk. Hit skal soldaten, til Bardu og Målselv. To kommuner som hver er like stor som Vestfold fylke. Hit kom Østerdøler allerede i 1791 og bygget opp nybyggersamfunn. Senere kom det flere Østerdøler, Gudbrandsdøler og Trøndre. Man kan fremdeles høre temmelig uforfalsket Østerdølmål på gårdene her. Dette er jordbruksbygder, med natur som ikke er helt ulik den nybyggene kom fra. Bøndene fra sør skapte villmark og urskog om til produktiv jord. I begynnelsen av 50-årene kom et nytt element inn i disse bygdene. Da kom brigaden i Nord-Norge. Tusenvis av soldater har gjennom årene tjent sin verneplikt i dette området. Det er klart at en slik innvandring har vært med på å skape en ny struktur i disse tradisjonelle jordbrukskommunene. Oppstilling for første gang i en ny leir. Nysgjerrige. Kanskje litt usikre foran de kommende oppgaver. Det blir ikke mye tid til funderinger. Avmarsj, klar til å ta fatt. Opplæringen er ikke over fordi om rekrutskolen er avsluttet. Rekrutskolen gir en grunnleggende utdannelse. Brigaden fortsetter spesialtreningen. Mye av treningen er ren drill. De samme håndgrep, de samme ordre, om og om igjen. Det kan virke ganske nerverende, men nødvendig. Ja, det er nødvendig, for hvis vi skal få det til å gå raskt, hvis det skal bli en krig, for eksempel. Så er det jo om å gjøre at alle vet hva vi skal gjøre, at det går raskest mulig. Har du på følelsen at det etter hvert behersker til våpenet? Ja, jeg begynner å få det nå. Ja? Ja. Tar det tid? Nei, vet du, det er enkelt å behandle selve våpen og sånn. Det er ikke noe. Eneste er siktingen og sånn. Her er det fire mann opererer dere sammen hele tiden? Ja, vi har operert dere sammen hele tiden, helt fra vi begynte på kanonen. Er det en fordel? Ja. Blir det etter hvert en sammensveiset gruppe? Ja, det blir jo. Alle vet jo hva de andre gjør og hva de skal gjøre selv. Og. Det blir bedre kameratskap også, vet du. Ja. Vi ligger ute sammen og alt. Har det noe å si for selve det å leve som soldat her oppe, at det er et slikt lag sammen? Ja, jeg tror det. Så lenge alt går bra, så er det nok det. Ja, at det... Så lenge det greier å være gode venner. Ja. Ja, ja, det hender vel av og til at det krangler vel? Ja, det hender. Det er jo... Jeg er litt trøtt. Ja. Tonnevis konsentrert kraft. 830 hestekrefters motor i stridsvognen. Verkstedavdelingen kommer ut i terrenget og skifter motor med spesialbygget kranvogn.
På under halvtimen er hele motoren skiftet, og stridsvognen er klar igjen. Det er vel litt større enn du er vant til å stelle mye i sivilliv? Ja, jeg driver bare med personbiler. Jeg er bilmekaniker. Ja, riktig. Så det er de fleste som driver med frivillig teknisk kompani, det er bilmekanikere, de som driver med kjøretøyer. Akkurat. For det er jo så avanserte saker, det som er i dag, at det bør være fagfolk som driver med det. Du har rett å komme hit? Jeg har bare halvgått løp, 6 måneder jeg har vært inne. Hvordan trives du med dette? Ja, det vil si jeg trives ordentlig. Nord-Norge er bra, bare synd at han er nødt til å være her. Han har vært på en annen måte, men det er sånn er jo militæret lagt opp her, og det er jo ikke noe å gjøre ved det. Du ville vært her, så å si, frivillig? Jeg kunne vært her som, vært her enten som turist, eller vært her et sivilt arbeid. Det hadde jo kanskje vært å foretrekke, men jeg vil si det er absolutt brukbart. Det er mange ting som er lagt opp sånn at vi kan like oss her. Velferden er godt utbygd, da. Hvis man har litt initiativ og lyst til å foreta seg noe selv, og har litt har muligheten for jakt og fiske, fotturer i fjellet, så er det jo rike anledninger til det. Ja, det er ikke lenger før du kan ut og kjøre med denne svære vogna di her. Nei, det går ganske raskt å ta inn og ut motoren som vi har sett her. Ja, det går jammen veldig fort. Hvor mange mann er dere ombord på en sånn? Vi er 4 mann. Blir det omtrent som å være skipper på en båt dette, og være vognkommandør? Ja, man kan kanskje si det, men det blir mer som et teamwork om å bo på en stridsvogn. Vi bor sammen på øvelser, og vi må samarbeide til for at dette skal gå. Brigaden greier seg selv. Det betyr at skyld av tjenesten går med til å holde utstyret i orden. Våpenstell, vedlikehold og trening er faste elementer i tjenesten ved en stående avdeling. Det er mye komplisert utstyr ved en moderne utstyrt avdeling. Artilleriet har tungt våpen, men bruker også finmekaniserte instrumenter og avansert elektronisk utstyr. Det kreves spesialtrening for å bruke utstyret riktig og effektivt. Dette er soldatens hverdag. Å trene sammen med sitt lag, bli kritisert, gå på igjen, til det hele blir rutine. Artilleriet er også interessert i værobservasjoner for å kunne beregne det riktige grunnlaget for sin skyting. Oppsending av værballonger med radiosonder, som registrerer trykk, luftfuktighet og temperatur, er også daglig rutine. Dataene kommer inn automatisk, men det trenes også i å observere ballongen visuelt, og på det grunnlaget beregne viktige data. For en moderne hær er en god forsyningstjeneste et helt avgjørende moment for effektiviteten. Det gjelder ikke bare å få fram mat og drikke til stridende avdelinger. Det dreier seg også om tonnevis av ammunisjon og drivstoff. Forsyningene skal ut i terrenget, ofte i vanskelig terreng og under vanskelige forhold. Og kan ikke kjøretøyene komme fram på bakken, så kan forsyningene sendes luftveien. Helikopter har vist seg å være uhyre nyttige som transportmiddel. Helikopteret er ikke effektive bare til å få fram forsyninger. De redder også liv. Fordi sårede kan bringes til nærmeste feltsykehus eller førstehjelpsstasjon på kortest mulig tid, og samtidig på den mest skånsomme måten. Treningen ved brigaden er ikke bare en teoretisk trening. Det arbeides ute i det terrenget som er det egentlige operasjonsområdet. Men når skader behandles ved førstehjelpsstasjonen, er det konstruerte tilfeller. Selv om det hele virker høyst realistisk. Sanitetstjenesten har sine spesielle sider, og det er mange som er spesielt motivert nettopp for denne tjenesten. Jeg hørte ut fra de som har vært der tidligere at de hadde gode erfaringer. Mm. Og forholdsvis lett tjeneste, og hadde en del å lære også. Mm. Så du hadde forstått en viss motivering for å søke deg akkurat til sanitetten? Ja. Hvordan synes du det er blitt oppfylt da? Jo, jeg vil si, i og med at jeg ikke hadde noen erfaring før jeg kom inn, omgående førstehjelp og sånn, så har jeg jo lært en god del. Ja. Så det har vært en effektiv opplæring? Ja.
Selvfølgelig er det mye venting sånn. Overalt i forsvaret, men selve førstehjelpen har vi synes vært ganske effektiv. Føler du nå at du virkelig kan så mye at hvis det skulle bli bruk for det, så kan du gjøre en jobb? Ja, det tror jeg. Ved saniteten, som også ved andre spesialavdelinger, trengs det spesialister. Grunnstammen består av leger som avtjener sin verneplikt, og av diakoner og sykepleiere. De skal også ta seg av generelle helsespørsmål, sykdom og hygiene. Naturen og klimaet i Nord-Norge kan være en fiende. Men når man behersker forholdene, når man har alliert seg med naturen, blir den en venn. Likevel er det også en spesialistjobb å utnytte Lyngenalpene for samband for eksempel, eller for observasjoner. Og oppe i disse fjellene møter man vinteren atskillig tidligere enn nede i dalene. Vinteren blir en del av livet for brigadesoldatene. Det er om vinteren treningen blir satt på prøve. Det er om vinteren svakhetene viser seg. Vinter med temperaturer ned til under minus 30 grader, med sno og snø og mørketid, er en utfordring for både menneske og materiell. Men når en leopardstridsvogn har satt seg fast i is og snø, så vet mannskapene hvordan situasjonen skal beherskes. Det er nettopp slikt de har trent for. En moderne hær har en stor del av sin slagkraft i mekaniserte våpen. Vintertiden betyr også utfordringer i transport av disse tunge våpnene og av menneskene. Våre allierte i NATO trener sammen med våre soldater i forhold. Og de prøver sitt utstyr under de ekstreme forholdene man kan ha nordpå, slik som i dette luftputefartøyet. Men uansett teknikk, til syvende og sist er det mennesket selv som er hovedfaktoren. Og det er menneskets evne til å ta seg fram, til å utnytte natur og forhold som er avgjørende. Midt oppe i alt moderne teknikk er det noe rent beroligende å se at hester fremdeles har sin plass. Løvhesten kan løse oppgaver der teknikken må gi opp. Kanskje er det også typisk på vår tid at mange bygutter søker seg nettopp til kløvkompanien. Likevel må vi forsone oss med at det er teknikken som er ryggraden i forsvaret. Man kan godt la seg imponere litt over hva de tunge stridsvognene kan prestere i kulde og snø og vanskelig terreng. Infanteristen går på bein om sommeren og på ski om vinteren. Han har sitt våpen og sitt utstyr med seg.
Disse 20-åringene kunne for bare få måneder siden hver dag komme hjem til varme og mat og til en god seng om kvelden. Nå skal de slå leir i Troms innland en kald vinterdag. De lærer seg å leve i naturen, lærer seg å bruke de hjelpemidlene som er for hånden. De blir bedre soldater og slikt. De vokser vel som mennesker også, fordi de lærer å beherske en nok så ubarmhjertig natur. Om noen år er det kanskje nettopp disse dagene ute i terrenget som huskes, og som skaper de gode historier. Stridsrasjonen smaker nok godt en slik dag, selv om det ikke akkurat er mors kjøttkaker. Vinteren kan være lang og hard, men uvant mørketid i tillegg. Man skal ikke fortenke brigadesoldaten i at han utover vinteren lengter mot lysere og varmere tider. Og våren og sommeren kommer der oppe også, og føles kanskje enda mer intenst og levende enn sørpå. Brigadesoldatens faste holdepunkt er leiren med brakka, kantiner, fritidsrom og andre installasjoner som er laget for at han skal få det så trivelig som mulig. Når man ferdes en stund blant brigadesoldatene, får man nok så raskt inntrykk av at de nok trives med tjenesten ute. Men at det også er helt reelt at de føler seg langt hjemmefra, og at de nok synes de oftere skulle få anledning til å besøke hjemme. Man får et levende inntrykk av at soldatene føler at de lærer den jobben de har satt, at de virkelig vil kunne mestre de vanskelige oppgavene de trenes for. Samtidig synes atskillige at opplæringen nok kunne gjøres på en mer interessant måte. Noen synes de har lite å ta seg til i disse jordbruksbygdene, som naturlig nok ikke har samme tilbud som større byer. De fleste synes likevel at fritidstilbudene er meget gode, både når det gjelder aktiviteter innen leiren og muligheter for friluftsliv, jakt, fiske, turer i skog og mark. Brigadesoldaten har i hvert fall alltid noe å skrive hjem om. Både Bardu og Målselv er tradisjonelle landbruksbygder. Og det er helt klart at et storinnrykk fra forsvarets side er med på å forandre etablerte forhold. Forsvaret skal ikke være noen stat i staten. Forsvaret er en del av vårt samfunn. Og allerede i 1946 tok den legendariske oberst Ole Reistad opp arbeidet med å bygge bru mellom forsvaret og sivilbefolkningen. Disse tankene er det bygget videre på, og ca. 20 års erfaring med å ha brigadens mange tusen soldater og befal i Indre Troms, forteller at det lar seg gjøre å opprette et fruktbart samarbeid mellom militære og sivile institusjoner. Jeg synes jo at det går forbausende bra, for det er jo så sant som de sier at det er mange tusen soldater og en veldig stor virksomhet, og jeg må si at jeg synes det går veldig bra. Men greier dere å følge opp, håper å si, takten med innrykket når det gjelder planlegging av boligområder, skoler og så videre?
Ja, vi må erkjenne at det har gått litt for raskt for oss på enkelte områder. Blant annet har vi hatt problemer med å tilrettelegge for boligbygging, men vi jobber nå med det, og jeg vil ikke si at vi har noe sånn dårlig utvikling, men vi skulle ønske at vi kunne ha gjort det noe raskere. Har dette innrykket fra Forsvarets side betydd noe flytting eller overflytting av arbeidskraft innen kommunen? Ja, det tror jeg. For spesielt jordbruket så har vi vel hatt en særlig stor nedtrapping her i vår bygd som følge av tilbud på andre arbeidsplasser som Forsvaret da står bak. Men nå er det jo gledelige tegn i tiden. Vi har veldig mange gode driftsplaner som vi håper skal bli satt ut i livet, og da mener vi å kunne komme tilbake som en bra jordbrukskommune igjen. Har dette ført noe til bygging av ny industri, serviceindustri for eksempel? Og ja, det er klart at Forsvarets tilstedeværelse har betydd veldig mye på det området, og nettopp serviceindustrien har blomstret veldig i Målselv, og det er vi glad for det er jo på mange måter gode arbeidsplasser. Forsvaret er jo også på mange måter en forbruker av natur, av terreng. Her kjøres det med terrengkjøretøy, her drives det øvelser og videre ute i terrenget. Er det store ødeleggelser? Ja, det er klart at det setter spor ute i skog og mark. Nå vil jeg si at de mer åpenbare skader blir nå skværet opp og relativt greit. Men det som jeg synes er det største problemet, det er det jeg vil kalle for litt slurvete fremferd i naturen. Det kan være etterlatenskaper, etter øvelser og slike ting, og det er et leit irritasjonsmoment. Og her tror jeg ikke Forsvaret egentlig kan gjøre nok for å unngå sånne, ja, la oss nå si, uheldige virkninger. Har dere merket noen spesielle ungdomsproblemer med så mange tusen ekstra ungdommer inn i bygda? Nei, det store antall tatt i betraktning, så må jeg si at problemene er heller små. Og hvis jeg skulle få si litt mer om det, så vil jeg nå personlig foretrekke å ha en slik stor arbeidsplass som Forsvaret, i stedet for å ha en larmende, røyksbyende eller illeluktende industri. Det man har å gjøre med, det er jo prektig norsk ungdom, og man må jo kunne si at de hverken larmer eller utvikler alt for mye røyk eller lukt. Bardu har ca. 4000 innbyggere med Setermoen som sentrum. Dette er også sentrum for en del av brigaden. Soldaten er blitt et fast element i bygdas hverdag. Nå hadde også Bardu militære tradisjoner fra gamle dager, selv om regimentsamlingene på Setermoen foregikk nok så sporadisk. I hvert fall har Bardu kommune greid å etablere samarbeid med brigaden på helt konkrete områder. Ja, vi har gjennom forhandlinger oppnådd muligheter for samarbeid for å løse felles oppgaver, såsom brannverntjeneste. Vi har opprettet en felles brannstasjon, for å nevne noen. Og der har vi da faste årlige bevilgninger til, og det er da et samarbeid mellom utrykning og oppbygning av denne stasjonen. Tromsø militære sykehus betyr svært mye for Bardu i sin helhet, og også for distriktene omkring, som ligger omkring bygda her. Vi var en av de første kommuner i fylket her som bygde ut og satt i gang den 9-årige barne- og ungdomsskolen. Men en videregående skole har vi ikke klart å følge opp mot. Det er jo rent fylkestingvedtak som gjør denne plasseringen umulig her i Bardu. Men jeg vil ikke legge skjul på at sivilundervisningen i Forsvaret, de har gitt muligheter for vår ungdom til å søke innpass i de kurser eller de opplegg som de har på sin plan. Jeg vil jo gjerne trekke inn samarbeidet vi har hatt med bibliotektjenesten. I dag har Forsvaret ansvaret for å stille nødvendige lokaler til disposisjon, og vi ansetter og avlønner nødvendige bibliotekarer. Sivilundervisningen er i første rekke et tilbud til soldatene. Det er nesten ikke grenser for hvilke fagområder som står til disposisjon.
Dette er et moderne språklaboratorium midt i en engelsk time. Holland, France, Spain, Portugal. Repeat after me. Now I'm going to ask you a question. Noen leser til forberedende prøver for universitetet. Andre tar sveisekurs, handelsskole, matematikk eller fotokurs. Mange tar prøven for annenklasses førekort for bil. Nettopp fordi soldatene bor langt hjemmefra og i grisgrendte strøk, er det nødvendig for brigaden å være selvhjulpen også når det gjelder fritidstilbud. Kantinen er et naturlig samlingssted for en kopp kaffe, en prat og litt godt å spise attåt, kanskje. Dansekvelder, hvor det er anledning til å treffe ungdom fra bygda, hører med til de større opplevelsene. Anselv sentrum, en kafeteria, også et treffpunkt når det gjelder kontakt med stedets ungdom. Det virker som det er et hyggelig miljø her. Ja. Er du interessert i å treffe ungdom fra stedet? Ja, klart. Ikke bare jenter? Nei. Hvilket førsteinntrykk har du fått av både forholdene i leiren og utenfor? Jeg virker trist imot det ordet før, ja. Hør det? Men hva har du hørt av de andre da? Så høres det ut som oppholdet er for hardt her, eller at det ikke er hyggelig nok? Nei, de sier at det er fint, dem. Nå har du også vært her i vintertiden og mørketiden, og hvordan synes du det virket? Ja, det gikk bra. Det må vant seg til, ja. Det kom seg i gjengen og mye. Det var litt kaldt vann når jeg stod på vakten, leirvakten. Hvor kaldt da? Ja, en gang var det 30 kulder, som jeg gjør. Synes du det var vanskelig å komme gjennom? Ja, det gikk fint. Ja, jeg gikk godt da frem da, det gjør seg. Synes du mørketiden slaget deg nå da? Nei, ikke noe. Det gikk fint, så bare ikke noe problem. Er det noen som har klaget på maten her? Maten er ikke noe klaget på. Det er bare dem som kommer bort hjemme etterfra. Ja. Og du er i forsyningskompani, du? Ja, jeg er programmet du sa, men jeg vet hva sted jeg skal være. Er det godt øl her? Her er godt øl, ja. Det er enige om. Ja, ja. Sime, dette er jo et populært sted for soldatene å komme og ta seg kassøl på fritida. Går det bra? Er det hyggelige gutter å ta imot? Ja, da, det er det absolutt. Jeg vil si at det går bemerket når man tar betraktning at det er fra hele landet og fra forskjellige miljøer. Har du noen problemer? Nei. Er det mye bråk? Nei, ikke til å være så mye folk som det blir. De oppfører seg pent. Ja, de gjør det. Ikke for mye øl i seg heller. Ja, det står jo til oss til. Ja. Når får forbi. Ja. Neida, det går bra det. Skaper det store politimessige problemer av flere tusen soldater her i bygda, lensmannsbetjent Jan Berntsen? Nei, det kan man ikke si at det gjør når man tar i betraktning de store mengdene av ungdom vi har samlet her oppe. Vi har jo et nært samarbeid med militærpolitiet, og ellers så fungerer jo samarbeidet med de militære myndigheter for øvrig også på den aller beste måten. Er dette en stabil situasjon, at det stort sett har rolige forhold her? Ja, det har vært stabilt nå i de senere tida, men til å begynne med, da forsvaret gikk over til ordning med sivil tanntrekk på permisjon, hadde vi en del bråk i området her. Men det ble da organisert et bedre samarbeid mellom den sivile politimyndighet og militærpolitiet. Og etter det har vi da hatt rolige forhold. Så dere har ikke en fyllarrest som stadig står full her? Vi, for våre sted, har ikke fyllarrest i hele tatt.
Det ser ut som det er travlt her, fru Nytrøen. Er det dette en stor del soldater som ringer hjem? Ja, svært mange soldater. Vi har i skranken om kveldene mellom 80 og 100 soldater som er og ringer. Som ofte så ringer de for noteringsoverføring til kone og kjæreste sør i landet. Og jeg synes det må være forferdelig for de fedrene som får disse regningene på 12, 14 og 15 perioder på samtaler sydover. Har du penger av det? Det blir penger. 4,90 for perioden. Er det hyggelig av mye å gjøre soldatene? Ja, stort sett så er de det. Det må jeg virkelig si. Det å spasere i en bygate hører ikke vanligvis med til de store opplevelsene. Men for brigadesoldaten, som nettopp har ligget på øvelse ute i ødemarken, blir det å spasere i sivil, i en myldrende, fargerik bygate, noe helt spesielt. Tromsø er blitt et sentrum for soldaten. Og det er et opplegg som gjør at de kan reise dit og bo der på weekendbesøk for overkommelig pris. Det er temmelig stor enighet blant soldatene om at velferdstilbudene er gode og rikelige. De som ønsker det har noe av landets fineste natur å hvile ut i. Soldatene har 9 måneder i Nord-Norge. Befalet som beordres opp har i hvert fall minst 2 års tjenestetid. Og hvordan fortoner hverdagen seg for offiseren og hans familie? Ja, etter 2 år her oppe i Nord-Norge, nå igjen så er det pakking av kasser og kopper og kar, fru Pedersen. Blir det ikke slitsomt denne stadig flyttingen? Jo, enkelte gang så. Det er slitsomt. Hvordan greier de å etablere et nytt miljø, komme inn i et nytt samfunn? For oss så synes jeg ikke det var så veldig vanskelig. Da vi kom hit, og vi trives i grunnen på alle plasser. Greier du å finne nye venner da? Ja, vi har fått veldig mange, vet ikke om vi sier venner, men veldig mange kjente. Fast som, jeg sier fastboende, ja. Det er ja. De som bor i Bardu. Mm. Greier du å komme inn med lokalbefolkningen? At ikke det bare blir et miljø av militære? Ja, det har vi klart godt. Takket være at jentene har vært med i idrett, så er det ikke noe vanskelig. Er det problemer for barna å skifte miljø? For enkelte er det sikkert, ja. Men det har gått greit. Det har gått veldig greit. Skal vi se, nå er det 4 jenter her. Skal si, nå tar vi Eli, som er minste barn, er 10 år gammel. Hvilken klasse går du nå? Jeg skal opp inn i 4. Og hvordan synes du det var å komme opp hit da? Det var gøy. Gruer du for å skifte skole igjen? Ja. Kompanisjefen får et spesielt forhold til sin avdeling. Ja, her oppe til fulle. Det er vel intet sted for militæravdelingen i Norge som man har så intim kontakt med soldatene som her. Så jeg vil nesten si at man alltid er i tjeneste faktisk døgnet rundt. Betyr det at det er vanskelig å komme hjem til middag klokken 3-4-tiden? Nei, det betyr i grunnen ikke. Problemet for en kompanisjef i dag er at jobben er ikke ferdig når middagen skal serveres. Så enten er det da å reise tilbake på jobben, eller å ta en del av jobben med seg hjemme i Stolå. Det betyr at når man da etablerer seg på et nytt sted igjen, så greier man ikke å følge opp familien som man ellers kunne gjøre. Det er korrekt, og det er faktisk et problem. Fordi at jeg føler i hvert fall slik at jeg vil gjerne ha følt opp mine barn på skolen litt bedre enn jeg har gjort i disse 2 årene her. Føler en kompanisjef et nært ansvar for sin avdelingssoldater? Ja, og det skal man også gjøre. Dette er helt nødvendig, for det viser seg det at en stor flokk soldater, så er det i dag en stor gruppe soldater som har faktiske og vesentlige problemer med seg inn i tjenesten og opp hit til Nord-Norge. Og det er helt nødvendig for en kompanisjef å forsøke å hjelpe til å løse disse problemene herfra. Tillitsmannsordningen er blitt et fast element i Forsvarets oppbygging.
Ordningen går helt fra landsutvalget og ned til tillitsmennene ved kompani og tropp. Dette er et møte i brigadens tillitsmannsutvalg, ledet av brigadesjefen. Men det er på kompani- og troppsplanet dagens mer trivielle problemer blir tatt opp. Hvordan er tonen når det har møter, tillitsmannsmøter med kompanisjefen? Snakker dere som likemenn, eller sitter dere der som enige? Vel, altså, har man vært på en del sånne tillitsmannsmøter, så går det jo greit. Men for den som er ny og sånn og kommer dit, så har det lett for å bli en sånn disholdning, altså. Litt mer sånn på avstand, litt mer militært, kan vi si. Føler du at det er vanskelig å fremlegge saken, at du sitter du med for mye respekt for sjefen? Man bør jo helst ikke gjøre det. Mm. Og okay, vi som er tillitsmenn, vi prøver jo å fremlegge sakene som guttene har tatt opp da, i diskutert på kaserna. Så vi fremlegger kun det de, kan vi si, har bedt om, altså. Blir det mange saker? Det kan bli mange. Det kan vare opp til en hel dag, kan vi si, på et sånt møte. Skjer det forbedringer gjennom dette at dere kan ta opp saker som gutta kommer med? Ja, det gjør det helt utvilsomt. Det gjør det. På grunn av at, la oss si at du ikke får det gjennom første gangen, så tar du det opp neste gang. Da kan det være lettere å få det igjennom. Betyr det noe for ånden i leiren, ånden i disse gruppene arbeider i? Det gjør det. Det var det at du kan stå sammen om å få gjennomført ting, det tror jeg alle setter pris på. En tillitsmann som nettopp er ferdig med tjenesten har denne kommentaren. Jeg synes det har gått ganske bra. På det lokale planen så er jo de fleste tillitsmenn fornøyd med ordningen. Fordi saker vi har fått igjennom, det er jo hjemreiser da, som står i hodet på alle soldatene, maten er det stedet du klager på, og det er sånne ting som opptar soldaten. Er det vesentlig slike spørsmål? Ja, for det meste er det ting som går på det nære da, på forhold på kaserna, og refsbare forhold, om man kan gjøre noe med det, og tjenesten da, ikke minst. At vi mange ganger føler oss litt unfair behandlet med harde utmarsjer og vedlikehold og alt det der. Men blir dere tatt alvorlig av sjefene når dere kommer med slike saker? Ja, jeg synes det kan bli tatt alvorlig i og for seg, men det går veldig tregt, altså. Og vi kan få en ting som sjefen sier ja til, og så tar det kanskje 2 måneder før den saken blir gjennomført. Men, unødvendig sent? Jeg synes det er mye. For oss virker det som sommer, da, men det er kanskje ikke så greit å få det gjennomført på kort tid, på grunn av at får vi opp en ting som de synes er ordentlig, så skal det være likt for alle i militæret, så må de kanskje snakke med andre leire erfaringer der, og så videre. Nå har man også en tillitsmannsordning ved avdelingene. Hvordan har en kompanisjef inntrykk at det fungerer? På kompaniplanet så vil jeg si at det fungerer greit. Eller vi kan kanskje si tilfredsstillende. Det er klart at vi har problemer også her i tjenesteforholdene. Men tillitsmennene, troppstillitsmennene på kompaniplanene i møter, der går det greit. Vi har inntrykk av at hvis problemer eksisterer, så er dette over kompaniplanene. Man har inntrykk av, når man snakker med tillitsmennene, at de selv synes de har vesentlige problemer å ta opp, men at det ofte kan ta tid før problemene blir akseptert. Ja, det er nok kanskje riktig det. Men grunnen til dette er vel ganske enkelt at de i dag ikke konsentrerer seg om sitt nærmiljø som utillitsmennene. Det er de store sakene som gjelder departementene som man ofte i dag er mest interessert i. Det er mange av de karene vi har snakket med her oppe som synes at de er for lang tid mellom hver gang de kan reise hjem. Hvordan føler en offiser ved tropp dette? Ja, det er i grunn av vi som får slite med problemet. Nå har soldatene krav på 12 permisjonsdager i løpet av et år. Pluss da at de får en weekendpermisjon som skal gå fra fredag ettermiddag til mandag morgen. Det er jo veldig bra, men i praksis så beviser det seg at de får atskillig flere dager enn beregnet. Eksempelvis, nå skal nå en av kontingenten ved avdelingen vår på permisjon neste uke, altså 8. juli.
Disse er ikke tilbake igjen før den 27. Og det er da atskillig mer enn 12 dager, som de skal ha et lag av et helt år. Og det er andre langpermisjon. Hva kommer det da? Det kommer av flyplasser. Man har ikke kapasitet nok, og dermed så man må vente og vente inntil man har flyledig, og så kan man ta de oppover. Hva betyr dette for avdelingen? Dette betyr jo at opplæringen og beredskapen må jo lide som en konsekvens. Vil du si at dere stadig har folk på permisjon ved avdelingen? Det medfører at vi har folk bort store deler av tiden. Og jeg har enda ikke opplevd å ha hatt samtlige mann til stede i troppen min. Jeg vil anbefale, oberst, at vi bruker styrke fra reservebataljonen som ligger i dette området. Vil du iverksette over ditt nett? Til syvende og sist er brigaden i Nord-Norge en stående avdeling. Brigadens effektivitet, soldatenes effektivitet, må settes på prøve. Det blir gjort gjennom de store øvelsene som ledes av brigadesjefen. Exakt ordre til bataljonssjefen og å koordinere innsatsen av avdelingen med ildstøtte. Midt i slaget bryter vi av, og kampbråket stanser for et øyeblikk akkurat her. Ja, nå har vi fått lov til å ta en liten pause. Har ikke 5 minutter hvil og røyk til helt før tiden? Teknisk hvil. Ja, skal det være igjen? Ja, takk. Takk. Det er flere som røyker her? To røyker. Har du på følelsen at dere får en opplæring her som gjør at dere kan løse en oppgave? Ja, det vil jeg si. Absolutt. Vil du føle deg som veteraner? Du har vært oppe i 6 måneder. Ja. Veteraner, ja. Ja. Du ser, der sitter en som er gift her, ja. Ja. Hvor langt hjemmefra nå? Ja, 180 mil. Jaha, hvor er det en? Det er Stavern. Stavern, ja. Hvordan føles det å ligge her oppe, da? Såpass lenge og såpass langt hjemmefra? Ja, mange problemer som dukker opp. Er det det? Ja. For sånn at du har kone og barn, og for sånn at du har lyst til å se dem, ikke sant? Sykdom kan bli familien og alt noe sånt. Mm. Synes du tiden går langsomt? Nei, tiden her oppe har gått veldig fort, altså. De har det. Hvordan synes du tjenesten er, da? Ja, tjenesten i seg, den er veldig bra. Er det vanskelig å fylle tida her oppe? Ja, det blir litt mye ventetid. Kunne kutte mer ned på tjenestetida. Jeg har fått det 9 måneder, så vi står i kø bare i 3 måneder her oppe. Så. Og hva slags kø da? Ja, det er aldri mulig slags kø. Matkøer og forskjellige. Vi skal ha noen effekter og skal på et depo, så er det kø, og det er overalt. Det. Så mye av tiden går bort til å stå i kø? Ja, det vil jeg si. Absolutt. Hvordan kan dere få brukt fritida, da? Fritida er veldig vanskelig å bruke, ikke sant? For permisjon, det må du ha overalt hvis jeg går ut av leiren. Så jeg kan ikke altså, når du er ferdig med tjenesten, vet du, men kan du ikke gå ut og finne et vann og fiske, for eksempel? Etter tjenestestid, da kan du gå ut, altså. Etter en tjeneste om dagen, ja. Da kan du gå ut og fiske. Uten permisjon? Ja, uten permisjon, da, ja. Hvor mye er klokka blitt da? Da er 5. Mm. Så etter 5 er det ikke bundet til å sitte inne i kontrakten? Men altså, ikke sant, hvis du skal litt lenger unna, så må du ha permisjon. For det er kanskje vant til å vende tilbake til rett tidspunkt og sånt. Mm. Blir det litt for komplisert, synes du, å komme ut av brakka? Jeg synes det er veldig problemet sånn her.
Dere opererer her i et lag sammen, eller? Ja. Har dere vært sammen hele tiden? Ja, i 6 måneder, ja. Så jeg kom opp hit. Ja. Går dere godt sammen? Ja, vi har gjort det hittentil, da. Vel, dere er infanterister. Er det slitsomt å traske rundt? Nei, ikke noen er mekanisert. Nei, dere er litt for heldige, dere. Ja. Vi har flaks. Ja. Ja, ja. Dette utstyret her, er det det faste utstyret dere alltid opererer med? Ja. Hvordan er det delt inn her, da? Det handler om meter ener, eller meter toer, og en meter treer, og en der er lagfører. Altså, meter treer og meter ener, hva er det for noe? Det er han som skyter. Jaha. Det er han som lader. Jaha. Og han som bærer ammunisjon. Jaha. Og han som dirigerer det hele. Jaha. Men denne stadige drillen, faller den kjedelige regnen? Det er klart det blir litt kjesomt, vet du. Det blir stadig oppad og oppad det samme. Hvordan er selve forholdene i leiren, da? Potetten er for dårlig. Er de for gamle, eller? Nei, det blir dårlig. Selvdaga. Sier du det? Der sitter en der borte som ikke har hørt et ord fra henne. Han sitter ja. Helt kamuflert. Hvordan trives du her oppe på veien Nord-Norge, da? Nå trives jeg ganske bra. Gjør det, ja? Ja. Var du skeptisk før du kom opp? Jeg var litt skeptisk, da vennet meg. Visste du noe særlig om landstrøm fra før? Nei, jeg har aldri vært her før. Hvordan synes du det er nå, da? Jeg må synes det er ordentlig. Så du ser ikke med gru frem til de siste 3 månedene? Nei, ikke nå. Jeg har tatt så mye som lov til. Norske politiske myndigheter har besluttet at det til enhver tid skal stå en brigade i Nord-Norge. Dette er et viktig ledd i vår forsvarsberedskap. Det koster penger og tid, det koster omtanke. For at ikke det store inntrykket av nye mennesker skal gripe for sterkt inn i de eksisterende samfunn. Disse 20-åringene som kommer til brigaden har en viktig oppgave. Derfor er det alvor over treningen og opplæringen. Det er garantien for at vi har en avdeling som er til å stole på. Dette hadde passet best på marin i brigade N.
træle på knea. Åsa i øya, den første fermen blir vi i køya. I brigaden. Der man i boks og pilkjøkken etter en sjank i kost, der rukka som etter i brigaden. Men alt blir en vane som svått om sen, vi har det bra i brigaden. I brigaden.